I dag tenkte jeg å vise dere en liten make-up tutorial på hvordan jeg sminker meg nå som det er sol og det er varmt og man blir sånn kladdet og ekkel i ansiktet. Og det som er så gøy med dette her er at jeg akkurat filmet denne videoen, så da har jeg gått og tatt det av meg alt for å gjøre det en gang til. Fordi jeg har da ikke hatt fokus på hele forbanna forbaska filmen. Men etter å ha gjort mange shooter nå og vært reist hele mai, så har jeg lært litt tips og triks på hvordan man faktisk skal sminke seg når man vil på en måte ha den glødende, fine huden om sommeren, og ikke den flate, ekle potethuden. Og hvordan på en måte, ja, man vil gløde og man vil se fin ut. Og jeg tror de siste tre sommerne nå har jeg bare sett ut som en potet, sikkert før hele livet mitt startet, når jeg ble sjø. Det har vært grusomt. Det er vanskelig å sminke seg når det er sol. Og når man tar på seg mer sminke også, så blir det bare kladdete, og nei, det er helt jævlig. Og så, jeg setter så forferdelig mye over leppa. Ikke at jeg har bart, men det føles sånn ut. Så når jeg driver og drar her, så er jeg alltid helt hvit rundt munnen, og så er jeg bare dritbrun i resten av ansiktet. Jeg måtte gjøre den videoen der igjen. Det første jeg starter med er den kremen her, som heter Skin Food. Fra Velia da. Jeg elsker den kremen her. Det her er egentlig en krem for albuer og tørre hender og tørre føtter og sånne ting. Den skal sikkert egentlig absolutt ikke i ansiktet. Men når jeg gjorde glittershooten, så brukte sminkøren den her på meg. Hele shooten, eller alle gangene. Så tenkte jeg sånn, ok, hva skal de feite greiene der oppe i trynet mitt som allerede oljer så mye fra før? Så har jeg da funnet ut, Thea og Cornelia, at hvordan var dette igjen? Hvis man tenker at man må tørke ut huden når man har oljet hud, men det blir veldig feil fordi at talgkjertlene, ikke sant, under huden, de da vil da få sjokk at det blir helt tørt, så de produserer bare enda mer olje. Så man skal ikke tørke ut huden når man har tørr hud. Det er, altså sånn seriøst, det er helt motsatte. Man må bare tilføre fukt sånn at den kan slutte å produsere så mye talg. Så om kvelden så sover jeg bare med en sånn argan oil, bare ren argan oil som jeg sover med natten. Jeg har ikke da på det sjukkegrønne om kvelden. Men det jeg gjør da, er at jeg tar en liten smekk. Og påfører da det i hele ansiktet. Den er ekstremt feit. Men det blir bra. Og jeg tror også, liksom, jeg har alltid sett på flere sminkører, så liksom sånn, eller videoer også, at når folk tar på seg ting, så bare smelter ting inn i huden deres, og så blir jeg sånn, hvordan får du til det? Fordi for meg så bare flasser av. Og jeg tror hemmeligheten er altså dette her tjukke greiene, som blir veldig sticky og moist, og bare, man blir veldig glinsende i ansiktet, men det går over. Det neste jeg gjør da, er at jeg enten så bruker jeg en concealer fra Bare Minerals, som heter Stroke of Light, i fargen Luminous 2. Den bruker jeg mer hvis jeg skal ut eller noe på kveldene, for jeg synes den blir litt lys. Men nå skal jeg bruke Maestro fra Giorgio Armani. Den her er fra forblandet hud. Det er ikke den vanlige som alle bloggerne blogger om. Brukte den ganske lang tid nå, jeg er veldig fornøyd. Den er veldig rennende. Jeg husker ikke fargen på den her, for det har blitt borte under. Men jeg skal se om jeg finner ut av det. Den er for gulbasert og ikke rosabasert. Eller det er gul undertone på den. Eller det er kanskje gul undertone på meg. Vanskelig det er. Så det jeg gjør er at jeg tar en liten dråpe under hvert øye, der jeg rett og slett er blå. Litt på nesa, pannen og haka. Sånn at jeg ser sånn her ut. Så bruker jeg, klarer aldri å si det, Caudalie Paris. Audi Beauty Elixir, bla bla. Det er noe vann og noe urter og noe greier. Og jeg har brukt sykt mye av det. Her er min reiseversjon. Jeg har den store flasken også. Den har Anders tatt med seg til Barcelona av en eller annen merkelig grunn. Jeg vet ikke helt hva han skal med den, men vær så god. Så det jeg gjør er at jeg tar en sånn svamp, som jeg heller ikke lærte at skulle være våt før jeg begynte å skjute litt. Den skal ikke være tørr, for da går alt inn i den. Den skal være våt. Så jeg sprayer den der lille dotten der. Er det rart? Den er dum. Og bare smører det ut de stedene jeg trenger det. Altså den er veldig lett og fin foundation. Den smelter inn i huden, og det er ikke noe sånn der, det er ikke det du tenker som en vanlig foundation.
Og det er den som lukter så godt. Sprayen? Mm-hmm. Jeg synes den lukter urter. Det er sånn rose. Og den sprayen også er en spray jeg har og funnet på shoot, som jeg bare elsker. Og den er iskald, så den er nydelig å liksom freshe opp ansiktet med hvis man enten er på stranden, eller du har den bare i veska eller sånne ting. Det er undervurdert, det greiene der. Altså, jeg lever det jenter sitter og sprayer seg selv i trynet på fest, men jeg gjør det selv, i hvert fall. Jeg driter i det også. Det er nydelig, og man begynner å gløde, og nei, den sprayen er helt nydelig. Sånn. Eyebrow gel fra Anastasia. Merkegrønne har da sklidd av, men det er farge clear. Helt vanlig, gjennomsiktig. Så bare buster jeg til brynet litt. Det var en liten dropp. Og jeg har sluttet å nappe brynet, som du ser, så det er jo et rent fjærkre oppi her. Av ren protest. Jeg innbilte meg nå at jeg synes det er veldig fint, så jeg har ikke tenkt å gjøre noe med det heller. På en stund, for å få. Ja, var i munnen. Men hvis jeg bruker noe på brynene, så bruker jeg da Giorgio Armani Maestro Eyebrow. Nei, Eyebrow Maestro. I fargen Copal 06, som ser sånn ut. Så bruker jeg bare en børste fra Anastasia, som heller ikke har markklappen på, fordi jeg tåler jo ikke fettet i fingrene i det hele tatt. Med sånn børste og sånn børste. Bruker jeg mer hvis jeg skal ut igjen. Men ja. Jeg tenkte også å vise dere hvordan jeg farger brynene mine snart, fordi jeg gjør det hjemme, og det er seriøst super enkelt, og jeg bruker verdens beste farge, jeg har bare funnet det shit der også. Tok meg 20 år, men det fant det. Så det neste er å bruke Sam Pad fra Hoola, Benefit. Tok jeg noen farge på der, det bare ser sånn ut, og det her er da mini-versjonen. Testet det bare ut når jeg var i New York, så jeg anpustet meg selv, fordi jeg har filmet denne videoen før, så nå føler jeg at jeg var rask gjennom det. Ja, sånn. Det er ikke sånn super, super duper bra, men det er helt greit, og det passer i veska, og jeg kan ha den overalt. Og da bare markerer jeg ansiktet litt, så jeg ikke ser så... Jeg vet ikke hva sånn ansiktsform jeg har, det er firkanta. Rund. Man har i OBS noen ganger, så kjennes det ut som nesten der buspulver nede der. At du kjenner at det liksom bobler, for det kommer blod, og så tar den, trekker OBS-en seg til seg. Klarer du å kjenne det? Ja. Inni deg? Ja. Gjør ikke du? Jo, det gjør jeg. Nei, jeg tenker. Du kan liksom kjenne sånn innimellom hvis du sitter, at det liksom, det nesten, det bobler ikke, men du kjenner at det liksom. Nei, nei, mener nei. Du det? Nei, annet. Akkurat sånn kjenner jeg liksom. Jeg klarer, hvis jeg ikke har noe inni, klarer jeg å kjenne sånn, shit, nå kommer det blod, obviously, men ikke når jeg har noe inni, det aner jeg ikke hva som får det går der inne, liksom. Ja, jeg kjenner det inni meg. Men kanskje blir jeg blød så sykt mye i forhold til visse andre, tydeligvis. I hvert fall når man ligger og får sine. Skulle tro jeg blød så nasty, jeg driver og bobler opp. Det gjør det. Ja. Ja, jeg bruker forresten en børste fra Bare Minerals, som heter Flawless Face. Det var den alle brukte når vi var yngre. Jeg har kjøpt den nylig igjen, fordi at den er faktisk ganske bra. Jeg liker den. Og hvis jeg vil matte ned ansiktet litt, jeg har ikke tenkt å gjøre det nå, fordi jeg elsker dette våte, glødende greiene, så pleier jeg å bruke Isadora Anti-Shine Mattifying Powder i matte blond. Matte blond. Den er veldig fin faktisk. Den er ikke sånn der, det blir ikke kladdete og superenkel å... ha med seg væsken eller på fest og sånne ting. Sånn setter seg mest. Så det neste jeg gjør er å bruke Bobbi Brown Shimmer Brick i fargen Bronze. Bronze. Den er knust. Men, oh. Men jeg bruker bare den ene fargen. Jeg bruker bare den hvite, som da faktisk skal være helt øverst. Det her er så stress. Men ja. Og... jeg har blitt så glad i dette skimmergløden med grønne mine, at det er bare å smashe på. Just do it. Ser sikkert ut som en glinsende klinkekule til slutt med Shine Bright Like a Diamond. Tar i hvert fall over, hva heter det, skinnbeinet, leppen, litt på haka,
nesa. Det fokus? Oh yes. You're glowing. You're glowing. Opp under brynene. Nesa. Ja. Litt sånn. Masse. Det renner alltid ned, altså. Da blir det mer. Sånn. Som dere også ser, så har jeg begynt å bli kvitt my pimples in my forehead. Jeg vet ikke hvorfor jeg har norsk engelsk nå. Det blir sånn gira på video. Og, ja. Det eneste jeg gjør når jeg får en kvisse, er egentlig bare å bruke den her. Jeg tror jeg har kjøpt sånn 60 stykker allerede. Jeg sponsor Bodyshop om dagen. Det her er bare helt vanlig, rent tea tree oil. Jeg elsker når sånn naturprodukter funker, for det viser bare at naturen funker. Det er sånn det skal være. Det er jo alltid naturprodukter i et eller annet uansett, så hvorfor skal man ha alle disse tilsetningsstoffene når man bare kan ta det rene, tenker jeg. Så jeg sover om kvelden med argan oil etter å ha tatt av sminken. Tar denne på kviser, noen dråper, hvis det dukker opp noen. Bruk denne når dere sminker dere, uansett om dere skal ha masse sminke eller litt sminke, eller uansett. Altså, den sitter, holder, smelter alt inn i huden. Helt fantastisk. Og den sprayen her. Helt nydelig. Jeg bruker ikke noe på leppene lenger, jeg bruker bare lipsyl. I'm not a Carmex girl, I'm so sorry. Lipsyl is the shit. Av Carmex så blir jeg bare så immer rød, og jeg hater å få røde lepper, og det bare funker ikke lenger. Men lipsyl er noe annet. Nei, jeg tror ikke jeg gjør det mer bra. Nei, det er ikke. Det siste i hvert fall er at jeg sprayer over den her igjen. Som igjen, helt nydelig å ha med seg på stranden, i vesken, på flyet. Oh my god, på flyet, overalt. Jo, og hvis jeg bruker mascara, Vip Time, og Buxom sin mascara i Black is Black, med sånn gummibørste, det er veldig, man får veldig naturlig uttrykk, eller hva man sier. Så hvis dere vil ha veldig sånn dramatisk, så burde dere bruke Grandiose, nei, Lancome Grandiose, tror jeg den heter. Min favorittmaskara. Jo, og så har jeg akkurat tatt, jeg har tatt vippebøy. Det sa jeg også i den forrige videoen. Jeg har tatt vippebøy. Jeg gjorde det faktisk i går, og jeg elsker det. Det er så fint. Det er jo ikke noen falske vipper eller noen ting. Det er rett og slett bare en permanent vippebøy. Akkurat som du har en vippetang, og så bare holder det seg der. Jeg kan linke til under hvor jeg har gjort det, og det er de jeg har gjort hos hver eneste gang. Jeg har sett flere av vennene mine gjøre det forskjellige steder, som bare ser ikke bra ut. De er superflinke, og det er vegansk. Og de støtter heller ikke barnearbeid eller andre slike ting, så det alt sammen er etisk, som også er viktig. Ja, bra. De er superflinke. Det er der jeg har gjort det alle ganger jeg har tatt vippe. Sist jeg gjorde det bare i Bali. Så det er ganske lenge siden nå. Men det blir så fint. Så da er man klar for sommeren. Det er produktene jeg bruker på sommerhud, og ja. Kan jeg få en applaus? Takk. Da var video nummer to ferdig. Håper det var fokus. Adios. Det er ekkelt. Adios, Emil, også.